Og det å fly Twin Otter, det litt forskjellig fra vanlige passasjerfly for større typer. Så jeg vet det en del folk som skeptiske til Twin Otter, men det føles verre enn det da. Det går ikke an å sammenligne det med hestekrefter da. Men en sånn cirka måte å sammenligne på hvis du har full afterburner eller etterbrenner da. Det er samme som sånn cirka 122.000 hestekrefter. Det er en sånn samarbeid mellom alle. Det synes jeg er fint med Multi da, eller med Orion. At du fungerer som en enhet alle sammen. Hvis en faller utfør, så blir det vanskeligheter med en gang å utføre oppdraget. Så det å fly, det skal man si, det er ubeskrivelig. Man må prøve det. Jeg er oppvokst i Stryn, og der har jeg ikke så mye med fly å gjøre. Men likevel så har jeg alltid ønsket og tenkt og drømt om å bli flyver. Men jeg gikk to-årig grunnkurs handel og kontor, og så hadde jeg tredje påbegynningsår samfunnsfaglig linje på Stryn videregående skole. Og hadde peilet ut kursen min for å gå på Handelshøyskolen i Bergen da. Men så fant jeg ut at før jeg begynte på det, så får jeg ta og prøve og gir en sjanse det jeg har virkelig lyst til å gjøre. Og dro ned på opptaket, og det gikk bra. Så var meningen at jeg skulle fly Orion, og det var også mitt ønske da. Men så hadde de nok flyvare på Orion, og de trengte flyvare på Twin Otter. Så dro hjem til 719 skadron, og har flytt her siden i 3 år. Vi er en ganske liten skadron. Det er 9 flyvere. Og vi blir ganske godt sammensveiset og kommer veldig tett inn på hverandre. Og har omsorg for hverandre. Og det er av og til man kan bli preget av miljøet og gå i sånn mannsdominert miljø. Så man av og til sensurerer vitsene mine sånn, i familieselskap. Men det går bra det. Man må passe på å være kvinne blant mennene. Så her på 719 skadron så har vi da eksellente teknikere som holder flyet i veldig god stand. Jeg er gift med en jagerflyver, så tenker folk at vi må bare bli flyprat med oss. Men slik er det ikke. Det blir som en jobb etter hvert, og man er ferdig med flyvinger når man går fra jobben og ferdig med arbeidet. Men selvfølgelig hvis det skjer noe spesielt eller noe sånt, så prater vi noe om det, for det angår oss begge. Da. Om vintrene så kan det bli ganske tøffe forhold eller krevende tilstander for hver gang. Med ising og ja, kaldt og isete bane og mye vind. Men det er utfordrende. Ellers når man flyr i naturen med Twin Otter så får du veldig fin naturopplevelse, for den går ikke så veldig fort da. Så vi får se dyr og ja, vi ser naturen veldig, får oppleve den veldig fint da. Jeg bestemte meg for å søke da, liksom for å se hvor langt jeg kom. Så etter hvert som prøvene gikk rett og du kom videre, så ble jeg mer og mer klar for at det her det skulle jeg gjennomføre, og det her det skulle jeg klare. Det var veldig viktig for meg det, altså. Bevise både for meg selv at det her det kunne, og for andre rundt meg, at
Dette kan vi klare, vi jentene òg. Det er jo en stor maskin, da. Det er jo veldig forskjellig fra alle de flytypene du går igjennom, opp igjennom. En motors og to motors. Så når du kommer til Orion, så får du liksom først følelsen av liksom hjelp for en diger maskin. Du blir så fort vant med det. Det gir deg en god følelse å kunne være i stand til å kontrollere så stor maskin. Stort sett så flyr vi ut fra Andøya og opp til området og flyr der i 8-9 timer. I alt slags vær. Vindforhold og sludd og tåke. Og gode dager, selvfølgelig. Først når jeg var med på tokt, helt når jeg begynte å fly, så syntes jeg 200 fot var gyselig lavt. Når vi lå i benk, så kikket jeg ut på vingetippen og lurte på om propellen snart tok ned i. Og det er jo lavt. Det er fryktelig lavt. Så du må være oppe hele tida. Høy sjø og vind og tåke av og til. Og når du ser på båtene, trålerne som går opp og ned i dønningene og sjøsprøyten står oppover, da er du glad du ikke sitter i en båt, men samtidig så rister det godt der vi sitter òg. Du må være våken altså, når du flyr i 200 fot. Du må være våken uansett, men da er det veldig viktig at du er med. Når du flyr i 200 fot og ser 2 mil foran deg og sludd og vind og regn, da skjønner du liksom hvorfor du tjener pengene dine. Det var en stor utfordring og liksom spennende, så jeg hadde sjansen til det og visste at hvis jeg ikke hadde gjort det, så hadde jeg nok tregt angret. Altså. Så jeg forandret meninger, og så en stund var det det, og så var det det. Og så det var litt sånn, men det var hele veien våre jagerfly som har vært drømmen. Da. Men i begynnelsen syntes jeg det var litt sånn urealistisk. Og liksom, det har ikke vært noen jenter som har gjort det ennå. Liksom, skal jeg klare det, vet du? Det hadde ikke verken jeg eller familie eller venner egentlig tro på da. I januar i 93 så kom jeg her til Bodø, og det har jeg vært helt siden da. Jeg vet ikke, jeg tror ikke det er alle som er like positivt innstilte, eller gjør det de kan for det, at det skal komme kvinnelige jagerflygere, men stort sett så møter jeg bare positivt. Spesielt på denne skvadronen synes jeg det er veldig bra miljø og sånn. Jeg synes ikke det har vært sånn. Selvfølgelig har det vært en del media som har ringt og liksom, jeg har ikke vært så veldig glad i det. Jeg synes jeg hadde lyst på fred og liksom komme litt inn i dette her og sånn. Ikke bare måtte uttale meg om alt mulig når jeg egentlig ikke hadde så veldig mye greier på det heller. Lineups, line 25, taxing out. God tur. Det som vi flyr mest av, det er luftkamp. Så flyr vi en del pingvinoppdrag, og det vil si det er sånn missil mot sjømål da. Og da flyr du lavt og liksom mellom fjorder og fjell og alt. Så liksom for å skjule deg da for en eventuell fiende. Og da flyr på en ca. 400 oppi 550 knop. 400 knop, det er en ca. 2800 km i timen. Så det går ganske fort, men du blir vant med farten. Det er akkurat som du blir fartsblind sånn som når du kjører bil. Og så trekker vi jo en del G når vi ut og flyr luftkamp. Da, og det kan du vel gjerne sammenligne med
sånn berg- og dalbane. Det er ikke alltid like gøy som berg- og dalbane, for hvis det blir mye, så er det vanskelig å snu på hovedet. Du må hele veien fylle med fienden og sånn, og så får du gjerne litt vondt i nakken og sånn. Jeg har jo vært oppe i situasjoner der det har vært litt sånn scary, men jeg tenker ikke på det når jeg er oppe og flyr. Det er helst når jeg er på bakken, at det liksom, her kunne det ha skjedd noe og sånn, at det, jeg tenker litt mer etterpå, eller etter når jeg er nede da, men det er andre ting å tenke på oppe i luft da. Helt fra første dag når jeg kom på 27, så har det gått veldig bra. Jeg har følt at jeg har vært kollega og ikke jente. Jeg har følt at de stoler på meg og synes jeg gjør en like bra jobb som gutta, og la meg få gjøre samme jobb helt fra starten. Det har aldri vært noe forskjellsbehandling, og jeg er veldig fornøyd med det. Og så flyver du min, de skal tilbake hit på flyplassen igjen. Så vi prøver å heise ned her, så de får prøve både heise opp, og så heiser du ned igjen. Jeg synes det var helt fint å komme på syte egentlig. Jeg var jo hjemme og hadde alle mine venner også, og det betyr mye for meg som jente egentlig, fordi at jeg kan ikke bare ha militærmiljø. Jeg klarer ikke det. Jeg må trekke meg litt unna og så ha noen veninner og annet utenom. Vi er og forblir jenter, og det kom jo da at vi ville ha barn da. Så det var ikke lagt opp noen regler, og det var ingenting, sånn at jeg hadde vel egentlig ønsket at det skulle vært det, for det har jo vært jenter i forsvaret veldig mange år. Grunnen til at jeg kanskje har kommet gjennom det så godt som jeg har gjort, er at samboeren mine flyr, og at han har klart å spore meg på rett vei når jeg har vært mest frustrert av sinne. For da, han har jo sett det fra en annen vinkel da. På 27 så har vi ordnet det sånn at jeg får komme en dag i uka og jobbe mens Stig er hjemme. Ta permisjon, så jeg får fly den dagen jeg er på jobb. Jeg vil gjerne være halvt på jobb og halvt hjemme, for jeg har lyst til å være en del sammen med sønnen min også. Syv til utskottet er jo veldig fin stil sånn med flyoppdrag, da, for vi har alt mulig. Vi har hærstøtte er jo hovedsaken i krig. I fred så er det hovedsaken søk og redning i Oslofjordsområdet. Det krever mye. Du har hengende over det at du har menneskeliv kanskje i dine hender. Da. At det her må du gjøre så godt for det at du for å redde liv, for å få dem opp av vannet. For å få dem opp på trange områder ute i skolen og sånne ting. Og du har dem hengende i en stropp under deg. Gå bare høyt opp og så si på å løse på tork. Det er ikke vanskelig å fly. Det er men når du har lært det, så er det som alle andre ting. Du gjør det. Det som er vanskelig er at du skal være klar for enhver situasjon, enhver nødsituasjon, alt som kan gå gærent. Vi har hatt en jente som sitter på admin-kontoret vårt. Og henne har tatt redningsutdannelsen, så nå har vi redningskvinne hos oss. Så det er veldig positivt. Det hjelper også å være to jenter i stedet for en. Det er helt klart. Det er litt koselig, det kan bli litt jenteprat da.